han må vel gå av isen, vel? Han må vel gå av isen? Ja. Må gå av isen, ja. Han blir stående på banen, og så har de 6 utespillere. Det blir litt for mye, det. Blir en viktig droppen der, for Sparta sitt vedkommende i hvert fall. Ja, så vinner Quinten Lang klokkerent mot Sinisalo. Prøver Logan å låse pøkket til rundmantet. Den blir sparket løs. Jokkele, Jokkele han ut i rundmantet, han er på blås Peter Wennerstrøm. Legger pøkket ned inn bak målet vårt. Gustav Tavell prøver å legge den ned, så skårer Stjernen 3-3! Så skårer Stjernen 3-3 med 430 sekunder igjen! Hvilket drama! I Sparta av 10! Har du sett på maten? Nå er Stjernen i sluttspill! Så fort kan dette her snu! 19-26! Sparta klinret et helt for seg selv bak eget mål! Sånn er det! Det er jo voldsomt morsomt å se gledesscenene hos Stjernen da! Det skal sies! Ai, ai, ai! Her leder Sparta 3-1 til det 1 minutt og 42 sekunder igjen. Vi har vært med på det selv mot Lørenskog der inne. Da må vi under 4-2. Ja, det helt vanvitt. Jeg så ikke hvem skår han. Jarmo Jokkelære som da skårer. Vennerstrøm han siste. Kommer Knelsen. Knelsen drar ned. Åh, det går! Nei, har du sett? Har du sett på baken? Dette her må være skrevet om hitskott. Bjørn Knelsen vrir i tannløtskullet ned på bakkanskudd. Vi skulle hatt på stor stål, vet du, til slutspill.